Trommevirveltak! Dette årets tomkopp-kalasmester er... Katten Dina! Ja, jeg vet dere har ventet på Hattis innsiden ut kake. Pappa? Dessverre ble kaken hans... enestående. Utsøkt. Virkelig sant. Jeg så det med mine egne øyne. Den var blomstrete. Ingen klumper eller bobling i sikte. Jeg må si noe. Men vårt kalas vil fortsette. Selv uten en innsiden ut kake. Hva hvis vi har en? Du har en mille. Det er den mest klumpete kaken jeg har sett. Jeg gleder meg til å se hva som er inni. Jeg er så stolt av deg, sønn. Da spiser vi! En bit til deg. Og en til deg. Og deg. Og du der borte. Hallo! Hør opp! For Hattie, kaken din viste oss at det er det som er på innsiden som betyr noe. Som med venner. For Hattie! Jabbi, din kongelige snacks er servert. Jeg håper han liker det. Og han likte det ikke. Han elsket det. Nei, han er fortsatt sulten. Nei, nei, Jabbi, ikke gulrøttene. Teselskapene har gått fra sprøtt til verre. Det er bare én måte å holde et kongegalt teselskap på, ikke sant? Og det er at dronningen og pappa Hattemaker holder det sammen. Men hvordan skal vi få til det? Jeg kan vispe sammen noe. Hattie! Alice! Velkommen til Hattete-selskapet. En bit eller to? Vi er faktisk her på et kongelig ærend. Du skjønner, dronningen skulle så gjerne hatt litt syltesle på skånsene sine. Hva var det hun sa? Spurte hun etter meg, kanskje? Er du interessert i litt syltesle på skånsen din, deres hjertighet? Ingen lager gelé som pappa Hattemaker. Jeg må ha mer umiddelbart. Hattemaker! Jeg mener, store brem. Hvordan kom du deg hit? Jeg kan fint spørre deg om det samme. Jeg satte bordene sammen igjen. Alice! Hvorfor det? Deres majestet, savner du ikke måten pappa Hattemaker lager syltegelé? Kanskje litt. Og pappa Hattemaker, savner ikke du også måten dronningen brygger teen? Dronning! Vi har vært så dumme! Tror du kan tilgi meg? Hele mitt hjerte! Ja! Abonner for flere morsomme videoer, og følg med videre på Disney Junior for å se alle dine favorittserier.